one today. Woo! Jeg varmt det, ja. Så kan jeg klære deg litt, da. Jeg har jo aldri tenkt mye på helse, det. Jeg tror ikke jeg lover å røyke her, altså. Nei, men jeg har jo på en måte alltid tenkt at det skjer ikke meg. Hei, du kan ikke røyke her. Nei. Skulle gjerne likt å vite hvilken drittfitte som smittet meg. Kan ikke du bli med meg hjemme? Nei. Kan du ikke prate altså da? Nei. Det brutalt, ass. Jeg har mistet draget. Zodvam Pongåse. Hun bor i dette 10 kvadratmeter store huset med sine to døtre, Longiue og Ketiue. Og nevøene sine, Sakeni og Mfondo. Og søsteren deres, Tokoso. Ja, og så er det Lindo Gosle da. Tandive, og så broren til Lindo Gosle, Bongo Gosle, og så Sintle, og søsteren hennes, Simbile. Så her er det trangt, ja. De bor her fordi foreldrene deres er døde av AIDS. Hver dag jobber vi i Zulufadder med å gi dem en bedre fremtid. Vil du ha faglig påfyll og samtidig lære nye og innovative måter å undervise på? Matematikkmok er nettbasert videreutdanning for deg som er matematikklærer på 1. til 7. trinn, med hovedvekt på mellomtrinnet. Utdanningen er gratis og gir 30 studiepoeng. Someday I'll be cold. Someday.